Greit, hvis jeg på den måten, så får jeg gjøre det, så skal jeg bli... Ja, det første gang jeg spiller den her. Ok, jeg med? Eller... Ok, vi bare løper vi. Altså... Nei! Vil du... Hvis jeg øker kvaliteten, så stopper streamen! Og... Sånn ja. Så passe på de ballene som du ruller ned og med! Nei! Troublemaker! Nei! Au! Ok, jeg er fortsatt med! Nei, Jenny, hvis om du kommer på første plass, så dyrer jeg... Så donerer jeg 500 kroner. Ok da! Vi må se om jeg klarer det, altså! Nei, jeg falt ned igjen! Ja, kom igjen! Hvordan klarer jeg ikke å hoppe her, egentlig? Du, Tobias! Det er ulovlig! Du er hervet bortvist fra denne YouTube-kanalen min. Jeg får det dritt, altså. Vi prøver en gang til. Nei, fordi han sprer så mange dårlige rykter til han etter på Lino. Jeg soler ikke på ham lenger. Han er bare en hjertebok. Han kan få hjertebok, for han er sånn. Alright, da er det denne Hit Parade. Ja. Vi får bare prøve å krysse mållinja, og så... Alright. Nå skal jeg klare å komme meg videre i første runde. Nå skal jeg klare det! Det er best at jeg hopper på hvert fall den sikre siden. Nei! Kom igjen da! Kom igjen! Vi må dytte! Sånn ja! Au! Ok, vi må bare lukke den! Big bully! Nei! Åpne igjen! Sånn ja! Og så de svære ballene! Au! Det høres kjent vondt ut! Dette er et slags japansk gameshow-stil, ass! Kom igjen! Yeah! I did it! Vi skal få de ballene på blå siden. Så vi må bare dytte... Kom igjen! Vi samarbeider! Jeg er videre! Nei! Nei! I can do this. Let's do this. I don't think so. Don't try to put me down. Ja, men hvis jeg øker kvaliteten da, så stopper streamen. Det må du forstå. Ja, men vil det... Hallo, jeg har ikke lyst til å bli smitt... Nei, ikke noen meetup. Det blir aldri noen meetup. Du må tenke på koronaviruset. Nei. Det blir ikke noen meetup i år. På grunn av koronakrisen. Du, tenk deg hvis jeg har fått den koronaviruset. Og jeg holder på å dø av det. Hva synes du om det egentlig? Vil dere at jeg skal dø av korona, eller? Nei, det blir ikke aktuelt i det hele tatt. Da kommer det bare til da. Den sender jeg bare til politiet etter det, altså. Nei, jeg kan ikke, for da stopper streamen! Nei, det er ikke aktuelt! Herregud, jeg har... Ja, men det går ikke! Vil dere at jeg skal stoppe streamen, eller? Ja, hallo, jeg bor faktisk oppe i skogen med dårlig kvalitet, med dårlig dekning. Det må dere tåle, altså. Au! Style points! Nice! Ok. Vet du hva? Jeg orker ikke det diskusjonen deres, altså. Det får bare leve sånn som det er, altså. Det får bare leve med. Så hvis det er så imot meg, peller vekk. Jeg bor der som det er. Det er like ille som Tabellino, det. At det bare kritiserer meg hele tiden. Nei, jeg er redd for deg å si, for at vi klarer ikke å finne et sted hvor vi kan bo, egentlig.
Nei! Vil du vise øke kvaliteten, så stopper streamen! Greit, hvis jeg på den båten, så får jeg gjøre det, så skal du vise... Altså, når jeg skruer på 720p, så stopp, så får jeg ikke lov til å spille mer, da, på grunn av... Nei, det får jeg ikke lov til. Da får jeg ikke spilt. Altså, at det finnes visse regler her i chatten, at... Ja, så er det... Hvorfor ringer du meg, egentlig? Altså, mobilen min blokkerer alle numrene fra mine fans. Eivind, hvorfor prøver du å ringe meg? Kan du skrive det i chatten? Hvis du prøver å ringe meg, så må du betale 100 kroner. 100 kroner, takk. Hvis du blir snakket med meg, så må du betale 100 kroner. Nei. Det er vel da, da blir det bannet for alltid. Ha det bra. Hallo, jeg trenger penger til å fikse på mopeden min. Jeg er glad i fansen, men det betyr ikke at de må ringe meg. De må ikke det. Jeg bare blokkerer de numrene. Jeg orker ikke mer, altså. Jeg orker ikke mer. Ja, jeg får penger fra NAV, men det er ikke nok. Ja, altså, dere, hvorfor ringer dere meg hele tiden? Jeg synes det er fullstendig uhørt. Og det skulle egentlig ikke være lov. Ja, men jeg synes det er så vanskelig at det er noen av dere som erter meg og mobber meg som bare fordi jeg er sånn jeg er. Det liker jeg ikke det hele tatt. Kan vi snakke om noe annet, er det snill? Kan jeg få fokusere på spillet, please? Vær så snill, og la meg være fred. Ja, men Oliver, jeg kan ikke snakke med deg. Jeg kan ikke ha deg i chatten siden du ikke gjør noen ting. Din jobb er å bli i chatten, der med Basta. Nei, bli i chatten, det er din jobb også, moderator. Ok, det er min minne. Froskelyder, jeg lager ikke to froskelyder igjen. Det er lyden til spillet. Det er spillet som lager den froskelyden, ikke meg. Kom deg! Det er så mange folk her. Dette er gameshow, forsvingende. Kom igjen, løp. Nei! Nei! Nei, I'm dead! I'm not giving up. I'm gonna do it. Så kanskje jeg får tid til å overtale han til å være med på fyrstyr. Jeg bare maler... Vet du hva? Jeg kommer til å mase på han. Helt til han sier at jeg gir opp. Ok. Let's go! Hit parade! Ei! Kom igjen da, dytt! Dytt! Greit. Ok, så... Det var aldri mine meldinger. Jeg sendte ham en Snapchat, men han svarte ikke. Nei, kom igjen. Sånn. Agent! Seriøs da, folk. Ok. Eier videre. Kom igjen. I'm pro. Han er med disconnector igjen. Flott. Hvorfor? Du spiller troll med meg! Skulle trolle meg? Hvorfor det? Hvorfor trolle du meg, Inaspill? Hvorfor trolle du meg? Kan ikke det, Oliver? Jeg har jo sagt det på en video. Ja, det er nok nettet mitt, dessverre. For når jeg streamer og spiller online-spill samtidig, så... Så jeg legger det. Oh my god. Sånn, ja. Jeg bare holder unna de andre, så går det bra. Sånn, ja. Og så tilbake igjen. Der, ja. Og så over der. Det er alt for enkelt. Au! Jeg kan jo dytte meg ned. Nei, det er ikke noe mer her! Jeg må falle ned! Oh my god. Det var to layers igjen. Flytt deg! Oppover deg! Spill når jeg streamer. For da stopper jo alt, da. Jeg synes nok at, ja, jeg kan godt si en ting at det spillet her, den er veldig morsomt. Så jeg kommer til å spille det noen ganger, da. Kanskje jeg får Martin til å spille det. Jeg tror jeg må avslutte til det, for at jeg klarer ikke å spille streamer med på grunn av varme i rommet mitt.
Å, herregud. Å, jeg holder på å si meg. Ja, jeg må stoppe streamen her, ja. Ha det bra, folkens. Hyggelig at jeg var innom. Jeg prøver å dytte meg ned. Jeg prøver å dytte meg ned. Jeg prøver å dytte meg ned.